Gode landsmøte. Det er ikke slik at one size fits all. Distriktsdemografiutvalget skriver i sin utredning: «Gjennom arbeidet med å innhente kunnskap om lokale forhold og behov, har utvalget registrert den overlegne lokale kompetansen om egne forhold og behov.» Dette her er selvsagt ikke en overraskende observasjon, men for at enkeltkommuner skal kunne ta ansvar for sin egen utvikling basert på egne ressurser, må de også få frihet til å utvikle tjenestetilbudet sitt med utgangspunkt i nettopp egne forhold og behov. For å utvikle gode, innovative løsninger som svarer opp de utfordringene vi står overfor, og for å utvikle vårt eget særpreg, må kommunene få tillit til å gjøre det. Da trengs det tillitsløftet som Senterpartiet tar til ordet for. Kommunene har nok nasjonale satsinger, løfter, forventninger, normer, lovkrav og lovfestede rettigheter som de skal innfri. Det er nok til de lovfestede rettighetene som sjelden blir fulgt opp med tilstrekkelige ressurser, men som gjerne kommer med statlige dokumentasjons- og rapporteringskrav. Resultatet blir stadig tøffere prioriteringer og strømlinjeformede tjenester. Skal vi utvikle gode løsninger på distriktene, eller egentlig på kommunene sine premisser, krever det at vi erkjenner at likeverdige tilbud og tjenester ikke er det samme som like tilbud og tjenester. Og det må gis tilstrekkelig handlingsrom til å mobilisere den skaperkraften og den kreativiteten som vi vet ligger i de fantastiske lokalsamfunnene våre. Jeg oppfordrer alle til å støtte forslag 701 fra Trøndelag. Takk for meg.